Kandira, men nummer 27, Jonove Due. Eidse nummer 11, Vebjørn Høynes. Forsvarsspillet var solid i dag. Ta med oss det. Inte hösten. Jag gick komplett. Deilig, sa jag. Bra, god ferie, gutta. En ære å være trener noe. Mannen er greit til mannen å komme opp, så jeg rekner med alle i toppår. Yes, yes. Jeg håper et par kilo lettere. Det er sånn kibosja. Du møter smaktig, da. Hæ? Du møter smaktig, da. Nei, halv dag på jobb. Fy faen, ok. Ja, litt. Ja, det er sånn.